Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til... Oi. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til årets første Let's Play med Disney Channel Lunch her i dag. Vi har en stor jobb foran oss, og det er å fjerne all julepynt fra det bygget her. Jeg gruer meg veldig til det. Det er ikke så veldig mye julepynt, det er verre i Grill & Fat Challenge. Jeg gruer meg egentlig enda mer til den, skal være ærlig. Men vi får jo inn litt penger for det her, og det er jo... Det trenger vi. Ingen av Let's Play-familiemene er noe særlig rike, så det skal egentlig bli veldig godt med litt penger inn. Men da tar jeg resten av det her på spitt, så slipper dere å sitte hele tiden med meg på det her. Hvorfor måtte jeg pynte så utrolig mye? Ok, da tror jeg at vi har fått gjerne alt her. Det ble ganske mye mer penger når jeg da hadde fått vekk alt her. Og da får jeg også igjen bare en liten brøkdel av det jeg betalte for det. Så det var tydeligvis brukt en god del. Ja. Yes, men da setter vi i gang. Jeg har ikke spilt det her på 3 eller 4 uker. Jeg husker faktisk ikke helt. Jeg glemte å sjekke før jeg gikk den scenen her. Og jeg får ikke sett det hvis jeg går ut, eller hvis jeg lagrer, og jeg orker ikke å gjøre denne prosedyren på nytt igjen, så derfor så blir det da slik det er her. Det jeg tenker i dag, forlova de seg sist, eller var det bare det første kyss de hadde da? De ble kjærester forrige gang. Så hvor lang tid har de igjen? Hun har en 7 dager før hun blir voksen, og han har en 20 dager før han blir pensjonist. Blir det vel? Var det ikke det du stod der? Jo. Så det jeg tenker i dag er at de to her, de kan dra på en date sammen. Det blir tydeligvis ikke middagsdate, fordi nå spiser begge to, så det er jo helt greit. Men vi kan i hvert fall finne på noe annet morsomt. Det skal ikke stå på det. Det må ikke være middag, selv om a girl got to eat, ikke sant? Ok, det er greit dere er like her også, men dere trenger å morfe inn i hverandre. Du kan gå og reparere den. Og jeg innser egentlig at Jon burde vært litt brunere, på grunn av at neste generasjon, det er Tiana, og hun er veldig mørk. Men vi skal få til det her. Altså, det må ikke være helt rooted story. Det er bare det at det, på en måte, historien skal være inspirert av dem sin historie. Så jeg kunne jo hatt en mørkhud av Snøhvitt, eller en asiatisk Tiana. Altså, så lenge historien stemmer, så who cares? Det hadde egentlig vært litt morsomt med en mørkhud av Snøhvitt, egentlig. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Nei, måktull. Kan du gå og måtte opp det, og så leter du etter deler, for da kan vi få litt penger. Og så kan du gå og rydde opp den. Hvordan går det med deg? Du har det egentlig bare helt ypperlig. Hvordan er antrekket til de her nå? Jeg ser for meg at de har fortsatt juleantrekkene. Jeg har ikke vært inne på noen andre saves enn Skrulle av Nugati-saven på veldig lang tid, som jeg fortalte dere på mandag, at jeg har spilt litt off-camera med dem. Righty, righty, right. Let us see what you got up here. Den er grei, den er grei, den er grei. Den er grei, og den er grei. Da har vi ikke noe juleantrekk. Har vi ikke noe juletrekk på henne? Glemte jeg kanskje på den familien her. Faktisk ikke sikker.
Ja, men det helt i orden. It's all fine. Jeg skal ikke klage, jeg. Fosa. Åh, oh, you cutie! Jeg fikk ikke helt med meg, fordi jeg måtte sjekke telefonen, fordi den gikk helt bananas der en liten periode. Så... Men du, kjære Jon, du trenger ikke å dreve å spille Sims. Du kan gå på do, og så du kan... Ja, du, whatever. I don't care. Du vil ha ordning sammen. Han vil kline... Ja, men vet du hva, jeg tror kanskje at vi stikker ut på en date. Kan du... Oi, klokka så sent. Ja, men vi stikker ut så sent. Herregud da, vi klarer det. Vi unge og alt. Fri, be meg på date. Litt tidlig og fri igjen da, synes jeg. Laken flåde. Hvor skal vi dra? Vi kan dra... Jeg faktisk ikke sikker på hvor jeg vil at de skal dra på date. Det var noe kult å kjøre byen da. Kunne ha dratt på karaoke? Det hadde vært gøy. Hvor er karaokebarn? Vi har den fittring ved vannet. Det en festkåk. Og så det planet honninggull. Det en flott akustikk. Jeg tror jeg faktisk aldri har vært på kvittring ved vannet. Så jeg tror kanskje at vi drar dit nå. Jeg skal ikke si det helt sikkert. Men jeg tror stort sett når jeg har dratt på karaoke, så har jeg dratt på planet honninggull. Så jeg veldig spent på hva jeg kommer til nå. Veldig, veldig spent. Hvis den lasteskjermen her kan bli ferdig snart. Åja, det den jeg trodde det her var planet honninggull. Ups, så feil på en måte. Ja, stemmer. Planet honninggull er den som har sånn stort område. Stemmer. Kan dere synge duett country med... Askepott? Jeg trodde det var Askepott jeg hadde på, men typisk ikke. Og så må jeg ta tatt en screenshot her. Wow! Happy home! You can tell her quad. It's the swoop from a bloody cow! You can tell her blurboo! Crunchy oops a fart! Kiss me the boy! Helt grusomt å høre på. Jeg får med deg kråka i andre rommet. Inn i høytaleren. Åh, det så mye liv. Ok. Hallo. Nubu. Kiss me, bad boy. Naively pulls art. Maybe puke a noise. Grunge oops, a blurt. Sevavu sen. Kiss me, bad boy. Voice mezzo. Yes. Vær sosial med daten. Hva sto... Jeg håper det var på Uvere Random damen der, at det var hun du sto og vennlig introduksjon på. Kan vi flørte litt med... Kan jeg? Flørt? Kan vi flørte til? Vi skal flørte tre ganger. Sitte fra tar. She showed me for my zoo circuses. My zoo so place went to be one. One where she sits. Oh, that's so many lyd her nå. Chopped him down. Jeg synger det som det her. Den wakes a fly. Hvis jeg tror skal du kysse meg så kan jeg ta kline for da får han den oppfylt var det det her? Nei du uvant å være vennlig det kan vi få til synge en karaoke duett kan vi få til gi henne en massasje det kan vi få til
Jo, der står han i energisk massasje. Oi, han har vært flink. Akira hadde aldri sett for meg skulle være en flink synger, altså. Hva er det du driver med? Den på drink? Åh, nei. Ja, vi har råd til det, så det går bra. Åh, fy fanker, den var dyre drink. Kan du komme og sette deg her? Sitt sammen. Åh, nå ble det helt stille. Deilig. Yes. Lurey. Kan du gi en massasje? Sally Pratt. Reef. Da gikk jeg rett forbi til din massasje. Og hvis jeg kan gjøre litt ting snart, så hadde det vært egentlig supert. Oi, klokka er 6 om morgenen. Fin date, da. Yes! Gulddate! Herlig! Jeg orker ikke å prøve å få det til å bli lekende på så kort tid. Det en 35 minutter. Oi! Hva skjer nå? Vi jo helt klart på både vennemåler og romantikkmåler. Kanskje hun ikke likte at han drev å snakke om seg selv. Men kan du... Jeg vet ikke helt hva mer du skal finne på, da. Konto nummer 3 i karisma. Nå kan Aspa 10 penger til veldig. Det er på en måte øve på å sjekke retorikker i speil og gi andre simmer komplimenter. Greit. Men vet du hva? Jeg tror kanskje jeg har en liten. Nei. Kan vi bare avbryte den daten av nå? Og så var det litt så bra. Vi har fått noe i noen challenge vi skal sjekke dette på. Det er kanskje litt for sent å få en sunrise her nå, for jeg tenkte kanskje vi kunne dra på stranda. Vet du hva? Vi drar hit, ja. Ta med Jon. Og så drar vi dit, og så drar vi opp i fyrtårnet. Jeg tror det egentlig kan være veldig fint. Jeg har fortsatt ikke vært på den øya der. Og jeg gleder meg egentlig veldig, og det tenkte jeg skulle sjekke i Skrulla og Nugati-serien. Når vi da går over mer til Let's Play, som jeg håper... Altså, mer gameplay var det jeg selvfølgelig mente. Men jeg håper i hvert fall at vi får begynt med det til neste mandag. Og så mandag så kommer noe om en halv uke. Jeg skal ikke si noe sikkert, fordi... om jeg får tid til det, og om jeg rekker å bli ferdig med Rives of Richardson for meg selv, det er ikke godt å vite. Men hvor er det fyrtårnet? Jeg kan vel gå bort hit, kan jeg ikke det? Kan jeg ikke det? Ned, hva betyr det? Vi kan gå og ha ordnings med... Nei, vi skal ta risky, uhu. Herregud da. Med jo. Hvor skal du? Åja, nå skal jeg hente Jon da. Følte hun etter oss fra byen. Det litt sånn freaky. Cool. Paga? Hent frit, ser øyelysene, lag romantisk stemning, Askepott og Jon er i ferd med å ha ordnings for første gang. Klasse, og gjør det da i fyrtårnet. Morsomt. Herregud, så morsom effekt. At vi liksom har lagt til sånne ting. It's fun! Herregud, vi holder på. Thank you.
Jeg skjønner ingenting, jeg. Hva betyr opp, og hva betyr ned? Ok. Utsikt fra 4 av å være på 4. Den fantastiske utsikten fra Blinterton Bay 4 har fått Askepott i bedre humør. Første ordnings, den første gangen under dyna. Nei, det var i fyrtårnet. Men ditt sim er alltid en minneverdig opplevelse. Hva skjer her nå? Tenk på familiemedlem. Greit. Vet du hva? Jeg vet egentlig ikke helt hva mer jeg har lyst til å finne på, fordi jeg vil ikke at det skal skje for mye i hver episode her heller, fordi du må på en måte få dratt litt over en tidsperiode, men samtidig så vil du ikke få ting til å skje for fort. Ja, vet du hva? Jeg tror kanskje at jeg avslutter her nå, og så det ble litt kort episode, men jeg hadde egentlig bare tenkt en date i denne episoden her, og at det skulle gå så fort, det hadde jeg ikke sett på meg. Men da vil jeg uansett takke meg, og så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!